Ja, så det, vi er jo nå rett utenfor syndens hus, vet du. Det er jo da journalisterne som holdt her, og det er jo dem da, altså dem som ikke vet da, men liker gjerne, altså gjerne liker å fortelle det de ikke vet til resten av folket. Og vi kan gå inn og se, for du vet at inn her, vet du, så er jo det gammel tyske brakte, vet du. Altså det er jo tyskeren som bygde, og det skjer jo, og de har jo da i typisk tysk tradisjon, sikret seg da alle de rommene som er best. Og så har vi jo da, vi har rom nedover her, så du må henge med noe der, takk. Ja, og da er det, nei, men forbaska, hva du gjør her du nå, hei. Hva kan du sitte her etter du? Jeg sitter og forbereder meg til hopprennet. Ja, så mye om 14 dager, ja. Ikke sant? Altså, vi driver jo ikke å trene på neste sesong videre, da. Altså, du må altså, ha ned der. Ha ned EDB eller BD eller hva de kaller det. Altså, du vet, her vet du, er typisk sånn journalistisk maktmisbruk det. Å sette et talent som ikke er ferdig, ja. Til å skulle begynne å fortelle om de andre talentene. Det holder ikke, må du ha det. Kom igjen, skal vi ned ut og hoppe, vet du. Altså, det er aktiviteten som gjør deg god. Ikke å sitte her med det datadriten. Må du ha det. Har du med hoppdressen din? Ja, hoppdressen. Ja, så finner vi den her, vi skal ut og trene. Kom igjen. Ja, men altså, du vet det, vet du, Espen, at det er et par talent her i landet som har gitt seg for tidlig. Og det er du og min, og det irriterer meg hvis du nå skulle bli noen sånn clown-ekspert-kommentator, vet du. Du må ikke drive og trene, vi har du utsett. Ja, jeg har bilen min nå. Jeg vet det, men altså, du må jo åpne den. Ja. Er det gammel drakten din, eller? Er det hoppdressen min? Jeg ser deg det, men altså, den passer jo ikke på deg lenger den nå. Det er lenge siden jeg har rørt deg siste år. Det er 3 år, da. Jo, men kjære meg, Espen, altså, du vet at det der, jeg må jo ha den på deg, da. Hjelm? Ja, så altså, jeg høver ditt, da, når du bytter større, da, vet du, det er jo ferdigutviklet, det er når du var 13 år. Det er sånn, du må komme igjen og få meg nakten, da. Ja, men kjære meg, skal du døtte lårene opp bak røggen, da? Ja, må jo ha på meg dressen. Ja, kom igjen, da. Ja, men dere går ikke, det går ikke, gjør det? Nei. Ikke sant, altså ikke stopp der, det er som om det skulle være å hindre, men du får antar deg noe. Ikke sant, jeg har drakt opp på toppen der. Men altså, du må vette deg, vet du, at du kan jo ikke leve på gammeldrakten din, ikke sant. Altså, de viktigste toppene, vet du, det er jo ikke dem du er ferdig med. Altså, det er dem du kan ta deg, ja. Skjønner du det? Ja, jeg skjønner det, men... Nei, ja. Har du ingen å ta meg hjelmen? Den kan du komme godt med, tror jeg. Ikke sant, må du ha igjen, altså, for vi... Må du jo være med opp på toppen, du da. Må du komme igjen, du da. Ja, må du vente, ikke sant? Altså, det er greit å være ivrig, vet du, men altså, du kan jo ikke være det for en kvarpris, ikke sant? Ja, hva du skal gjøre når du kommer over her nå, der? Ja, jeg tror jeg har gjort det før, da, så jeg har vel kontrollen, tror jeg. Nei, ja, jeg vet det, men altså, du vet, herre, vet du, er jo en sånn blå kopi til å knykke inn, ikke sant? Har du hørt om den? Ja, jeg har hørt, så vidt hørt om det, ja. Jeg vet jo noe med det. Ja, nei, du gjør ikke det, altså, det er bakken knykken, som jeg har hoppet ned flest gang til alle, vet du, ikke sant? Ja, sånn, du kan hoppe 50 meter der. Ja, altså, det er jo bare før du har tatt av det, da, ikke sant? Ja. Når du har landet, så er det jo ikke så lenger, ikke sant? Men altså, du må jo ha på deg hjelmen, da. Det er jo glatt her, ikke sant? Det er sånn. Det er ikke sant. Det er lenge siden du har brukt den, ja. Ja, den er litt sprø. Ja, må du komme igjen, må du fortsette å gå. Og så må du være klar over den, da, at de viktigste hjelmene dine er med ikke å bruke den, ja. Må du vente her, da. Må du vente. Altså, du vet hvor vi er nå, sant? Ja, da. Jeg gjør det. Ja, hvor er du her? Nå er vi snart på toppen. Nei, altså, du er på hoppet nå. Okay. Det er der det skjer, vet du, sant? Hva skal du gjøre på hoppet der? Jeg skal satse. Satse på hva da? Ja, satse på å få et langt svev. Nei, altså, det holder ikke, vet du. Må du ha deg opp nå, så skal vi gå igjen med det, vet du. Da må du ha deg opp. Jeg blir med. Jeg fester jeg står her, vet du. Det ligger så greit, det. Ja, jeg tror det, ja. Jeg har ikke spurt deg om det da, vet du. Må du ha deg, vel? Ja, det er redd, ja. Du må jo stille deg midt på noe, ikke sant? Jeg står du midt på noe? Ja... Ja, men kjære meg, er det sånn du skal satse deg? Nei, nå står jeg bare og venter og hører hva du skal si meg. Jeg viser meg hva du skal gjøre nå, ikke sant? Du kan jo hjelpe på meg, du da. Ikke hopp du skal gjøre deg. Jo da. Ja, men forbasker deg, du må jo komme deg ned nå, ikke sant? Må du komme deg ned i sittestilling? Ja, men altså, har du ikke brøstkass? Altså, brøstkassa skal jo kvile på lårene dine, ikke sant? Der, ja. Så må du se fremover. Ja, ja men nå, altså, du får jo ikke å se fremover og ha brøstkassa ned, du. Ja, der, ja. Ikke sant? Og så må du bøye deg fremover. Da må du bøye deg fremover. Nei, ikke så fort, da, vet du. Nei, men kjære meg, altså, du. Hvor du hoppet inn, du er?
Ja, men jeg har jo ikke skia her da. Jeg kan ikke kaste meg ut enda. Nei, jeg vet da. Jeg fullstendig klar over det da. Men altså, du nødt til å bruke her. Men du kommer og vise meg der, eller? Ja, men altså, du må ha de individualkollektive muskeloverføringene, vet du, skjønner du? Ja. Altså, få hendene til å fotene. Må du begynne. Jeg kjenner jo noe at musklerne spenner seg der. Ja, det kjennes kjempefint ut. Begge to. Så nå skulle jeg bare hatt litt fart og ski. Ja, men fart skal jeg gjøre det, vet du. Må du ha det opp der. Ikke sant, er vi klar? Jeg står her og venter, ikke sant? Ja, må du gjøre det her da, vet du. Ja, så får jeg meg ned på bommen. Ja, så se fremover. Ja, men... Må du la de brillene våre, og det er ikke noen som bryr seg om at du skal se fin ut lær. Ikke sant? Og så må du huske på den, va? At de viktigste toppkantene er dem du ikke har forover forbi. Sett! Kom igjen! Nei, men forbaska, så det er nytt. Må du ha deg opp igjen, da? Nei, men kjære, jeg bryr deg meg ikke om det. Jeg står i ro. Legg deg ned, for du skal deg, så kommer jeg ned. Forbaska, altså. Det kan jo stå og glise til, du. Ja, jeg hoppet jo bakken ned nå. Jeg hoppet bakken ned, hvem som bryr seg om det? Altså, det spiller jo ikke rolle ned så lenge du hopper på den rette måten, vet du. Ikke sant? Jeg trodde du var med å hoppe lengst, det. Nei, det spiller ikke rolle ned. Ikke sant? Du må gjøre å skjøte barn lengst, eller hvis du gjør det på rett måte og treffe mål. Ikke sant? Altså, du er nødt til å følge de individual kollektive bevegelsene som jeg har lært deg. Skjønner du det? Nei. Hæ? Skjønner du ikke? Nei, jeg gjør ikke det. Da synes jeg ikke er noe artig helt av det, når du holder på sånn. Nei, men hvem som spør deg om det, da? Nei, jeg tror ikke jeg gidder mer, jeg nå. Det er hvem som bryr seg om det, da, så du kan jo ikke bare gi opp nå. Jeg tror jeg gjorde det faktisk nå. Jeg tar med familien min og drar hjem. Nei, men kjære meg, så skal det være sånn. Så må du være klar over det at sånne trenere som meg vekser ikke på treet, vet du. Det er faktisk viktigere ting i livet enn akkurat det comebacket her. Jeg tror vi drar hjem med Aurora. Nei. Åh. Ja, ja, en annen gang, tror jeg. En bedre trener. Nei, men det er sånn, dere vet du, det er kjensel til å angre på. Hva skal jeg fortelle deg? Ja, ja. Sånn er det. Uff, nå har jeg ikke han der Nils Arne lenger. Han får holdt seg til fotball. Nå drar jeg, ja.